Avik, hva skal vi nå? Vi skal nå på fjellet og kose oss i naturens ville ungdom. Steinar drikker ikke kaffe engang, men han får bedre han. Kaffe! Observasjon. Froska egg. Åh, var han fremme. Og der det går det. Par mil med marsjering, ja. Så er vi her. Da kan vi bare la siestan begynne, da. Ja, faktisk. Slipper du av det? Vik, hva for er det stemning? Det er fordi vi har nok sett Jæger-TV. AKA-bål. AKA-bål! Steinar. God
Motorsy. Har du sovet godt? Ja, jeg sover som en stein, jeg. Ja, fy søren, jeg også. Nå lurer jeg på hva klokka er egentlig. Skal vi se. Ja. Tipper en i. Ja, hun er 10. Ja, sweet. Helt perfekt det. Ja, ja. Ja, ja. Jeg har 4 dager. Mornings. Hei! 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 Rime ut det, ja. Å nei, da forsker jeg å døde. Ja, forsker den å døde. Det kan ikke rime ut nå. Det så ut som rim. Da er det froskedøden i dag. Jeg sto opp 12 i går. Ja. Da er det stort. Har du en god vits, Ruben? Du sa i går at det ikke ble frost, fordi at froskene hadde lagt egg. For det er sånn, frost på bakken. Ja, men borte på froskeplassen, der er det ikke frost, så. Grønt som en flis. Grønt som en flis, ja. Hva er du, Jannevik? Nei, nå er det børsta i denne kroppen her, for denne skitten. Væsker litt. Utsiktspunktet. Utsiktspunktet. Så er det flott utsiktet. Ja, det er flott, ja.